Ja, Emilie, du hadde debutert i toppserien for Trondheimsjøen. Ja. Hvordan var det? Det var utrolig artig. Det er noe jeg har sett frem til lenge. Og når det først skjer, så er det utrolig artig å få komme inn på. Ja, du kom inn ganske sent i kampen på stillingen 0-0. Hva tenkte du rett før du skulle ut på? Var du nervøs, eller var det liksom greit? Det gikk egentlig ganske greit. Tenk bare at jeg har ikke noe tap nå, så nå er det bare å gi alt egentlig. Ja. Hva synes du om kampen både før du kom inn og etter du kom inn da? Første gangen var litt tam egentlig. Det var mye som ikke stemte. Men etter pausen så synes jeg vi kom sterkt tilbake, og vi hadde egentlig kampen hele tiden. Veldig ufortjent at vi ikke klarer å sette bare målet. Du hadde jo en ganske bra sjanse selv også etter du kom inn deg. Ja. På stillingen 0-0, og dessverre så gikk den litt inn da, men det var fornøyd med debuten din likevel, som ikke ble en scoring enn deg. Ja, jeg er fornøyd. Utrolig artig. Ja. Hvor mye betyr det for deg å spille, altså det her med å komme inn og få deg som fotballspiller og som person da? Det betyr veldig mye da. Det er jo i hvert fall drømmen min da, å komme så langt som mulig i fotballen da, og når jeg får tillit fra treneren da, til å komme inn på i 0-0-kamp, det er utrolig artig. Ja. Hvor mye av æren for det her vil du irritere din far Benotto da? Jeg vil dedikere ganske mye til han. Han er med meg på banen og har hjulpet meg hele veien. Ja. Hvordan er det å liksom se opp mot en som har spilt i glanslaget for Rosenborg, og han som far og mentor? Det blir jo litt... Du har lyst til å gi det lille ekstra for å prøve å ta han på noe han har vært med på. Ja. Så det gir jo litt ekstra motivasjon. Hva har han betydd for deg da, sånn generelt sett? Han betyr utrolig mye for meg. Jeg har vittitert hvordan fotballen hadde gått hvis jeg ikke har hatt han på sidelinjen og gjort meg. Ja. Da sier jeg gratulerer med debuten, og tusen takk for at du er, Emilie. Ja, tusen takk.